Det er jo sett og vis den tafatte mannens revansj. Det Bent Hamer har blitt særlig kjent for er jo disse historiene om ensomme eldre menn som lever utrolig nøysomme, rutinepregede liv, gjerne på bygda, i hvert fall avskåret fra det øvrige samfunnet, og som i løpet av filmen på en eller annen måte får disse rutinene brutt opp og blir nødt til å ta en eller annen sjanse, blir nødt til å gjøre noe nytt, da. Det er jo ikke for å henge de ut og være morsomme på dyb bekostning, men å vise at det kanskje finnes en type menn litt utenfor bystrøkene som lever fullverdige liv. Jeg har vokst opp med sånne menn og er på mange måter en sånn mann selv. Hamer har en forkjærlighet for menn som lever i litt mer rurale strøk, og ærlig talt, det er jo de mennene som er mest interessante å lage kunst om. Salmen fra kjøkkenet er jo da et møte mellom to litt forskjellige type enslige eldre menn. Jeg tror jo at en ler mest av de i starten, men så endrer det seg utover i filmen. Det blir dannet et mer komplekst bilde av disse personene. Det er jo veldig lite igjen av det karikerte, synes jeg, når filmen er ferdig. Nærmest 95% av alle norske filmskapere som lager film fra bygda, de ender opp med å karikere folk som bor der. I hvert fall 85, da. Det er jo flere som har påpekt at denne type karakteren, det som blir kalt tafatt enstøving, er en gjennomgående karakter i mye norsk film. Men det i seg selv at det finnes forskjellige typer maskulinitet på film, og at ikke alle er helter, det er jo en interessant og god ting. Den tafatte mannen er jo ofte biperson liksom, i den norske filmen, og ikke hovedperson. Så det at Bent Hamer løfter fram den karakteren og gir den til helten da, i Salmer fra kjøkkenet, og gir det så varmt og humoristisk, og en blir glad i dem, og en forstår dem etter hvert. Og de står fram som noe helt annet enn den der tradisjonelle tafatte mannen kjent fra norsk film. Mitt synspunkt er at Isak er en helt.